Hei, jeg heter Ingvild Bø Moberg og organisasjonssekretær I Fagforbundet Akershus. Jeg på møte her om prosjektet «Sammen om en bedre kommune». En hovedutfordring, tror jeg, for å få det til, at også politikerne våre må bli ansvarlig sin arbeidsgiverrolle. Det ønsker jeg at vi jobber med både I forhold til å bevisstgjøre våre egne tillitsvalgte om at det kommunestyret som våre øverste arbeidsgivere, og jobber med det innenfor det faglige politiske samarbeidet med å bevisstgjøre politikerne om at de vår øverste arbeidsgiver, og at derfor vil vi ha dem med. Vi får selge inn dette prosjektet med fokus på at dette ikke et prosjekt som kommer I tillegg til samhandlingsreformen eller andre ting vi jobber med I kommunene, men at dette en arbeidsmetode hvor politikere, administrasjon, og våre tillitsvalgte sammen jobber for å få et best mulig resultat ute I kommunene. Enten et resultat på sykehjemmet I forhold til samhandlingsreformen, eller teknisk.